Hun var veldig aktiv i bedehusmiljøet i Ranheimsbygda. Og da hun hadde post i byen i ungdomsåret, så var hun med i Frelsesarmeen. Og der lærte hun å spille gitar. Og da når hun kom hjem, da var jo hun til god nytte, så da bidro hun på bedehuset. Så gikk hun med litt i lære, og bestemor var da. Og lærte tre grep. Og hva sa hun da, Knut? Hun sa det, nå kan du alt, sa hun. Så med tre grep kunne vi erobre verden, trodde i alle fall hun. Men hun sang veldig mye, og skrev ned alt hun sang. Og det ble gjort opptak med henne på hennes på gamle dager. Og det ble vel, tror jeg, 3 90-minutters kassetter med kristelige sanger. Så det ligger i arkivet i Bergen, på Universitetet i Bergen. Men vi har prøvd å ta litt vare på denne sangtradisjonen etter bestemor vår på bedehuset. Så dere skal få høre en sang som heter Den nye stad Jerusalem. Kanskje du kan den? Da er det bare å nynne med. Oh.